Jeg heter Herman. Og jeg heter Sigve. Vi dødser. Okay. Jeg 10 år gammel. Var det gøy? Ja, det veldig gøy. Er det skummelt? Ikke så veldig egentlig. Når du har så mye adrenalin I kroppen, så går det egentlig veldig fint. Jeg pappaen til Herman, så jeg lever med hjertet I halsen stort sett hele tiden. Hvordan skal jeg vite hva som trygt og ikke trygt? Da må man liksom bare tenke, ja, kan du det fra 7,5 da? Kan du det fra stupebrettet? Kan du det? Har du hoppet fra klippet før? Så begynner du liksom å legge sammen, og så til slutt tenker du, greit, du får lov. Og så går det jo bra, for de har jo selvfølgelig trent seg, og har jo kontroll på en helt annen måte enn det jeg tror de har selvfølgelig. Så, Jeg kjenner litt I magen. Send ut! Den alltid vært glad I å hoppe. Altså, alt som kan hoppes fra, skal hoppes fra. Desto høyere, desto bedre. Så det var fra stuebordet, det, når han var 2 år gammel. Siden jeg kjenner, liksom, nå kjenner jeg høyden, og nå kjente jeg liksom... At, jeg landa veldig åpent med magen. Det sånn veldig vondt. Hvis jeg går opp på femmeren, så prøver jeg et nytt trikk, så gjør det veldig vondt. Så det sånn, I dødsen skal vi prøve å ikke vise så mye smerte, da. Ja. Hvis du har landet feil, du skal liksom, late som om du ikke følte noe. Eller hvis det liksom sånn at du ikke noen puste, så må du jo sånn si da, men dødsing jo en litt sånn tøff sport da. Det skal være litt sånn røft. Ja, det gjør vondt. Beina, magen og hodet. Den helt syk. Hvilken klasse det? 5. klasse? Men de om 5 år kommer til å... Jeg var 13 når folk syntes det var lite. Ja, de var gode også, liksom. Ja, det helt sykt. Men de mye mindre enn du var når du var 13. Men så begynte han jo med denne å gjøre det mer avansert og gjøre de her stuntene sine fra broer og klipper og... Jeg tuller, altså. Hva du gleder deg mest til I dag? Å se på alle. Jeg skal dødse. Ja, det jo helt rått. Det jeg gleder meg mest til I dag, å se på deg. Gjør det? Ja. Du... Det trygt da? 2,5 meter I dag, det ikke det? 2,5 jo. Det trygt. Vi skal som sagt se 24 dødsere nå gjøre seg klare og kjempe for selvstorten. Always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's... Jeg håper ingen liksom, prøver med en gang. Hvis du liksom ikke har hoppet fra femmeren før. Du kan liksom ikke gå opp på sånn... Og det der ser kult ut, det vil jeg også prøve. Nå vil jeg gå på tid og gjøre det der. Det kan du ikke, du må liksom begynne. Du må øve deg opp. Ja. Jeg har en fordel I turen da. Det litt forskjell da, fordi I tur så skal du liksom ha strake ben og armer og sånn. Men I dødsing så det mer sånn, kaste seg ut fra tårnet, prøve å være slapp I lufta. Det spiller ingen rolle om du liksom tar og bøyer ben eller noe. Altså, vi bare på den spede start og hvordan dødsingen skal foregå. For det første vi nå I 26 land, så dødses det. Veksten jo størst I Asia og Amerika, det har jo blitt helt sjukt. Og det hvor vi allerede reker oss nå, det å begynne å kødde med tårene. Begynne å lage sidewalls, begynne å ha litt stuss på toppkanten. Begynne å leke med tandemdøds, begynne å se på nye venues og nye høyder vi kan hoppe fra. Så det en ting som sikkert, dette kommer til å bli OL-gren. Herlig.